Testing, testing, testing. Smart Dog podcast, endelig tilbake. Vi kjører nyhetsbrev, januar 2023. Jeg heter David Andersen, og la oss ta et lite tilbakeblikk på hva som har skjedd i bedriften og i produktet Smart Dog. Først så skal vi starte med Visma.net integrasjon mot payroll, så la oss gå og prate med produktmanager Per Tore Hansen. Hei Per! Hei! Du skulle prate om noe... Det er Visma.net integrasjon. Aha, ok. Nå har det kommet mye nytt, noe helt nytt. Ja, vi driver jo, vi jobber jo vi også, vet du så. Ja, men Smart Dog har jo en hel haug med integrasjoner. Hvordan at det ble payroll? Det er etterspørsel. Ja. Nei, det er jo som du kjenner, så er vi jo et Visma-selskap, og Visma er jo aktiv i et... Et velkjent navn i bransjen, bare regnskapsbransjen, og det er klart når Visma.net har laget payroll, lønnssystem, så er det viktig for oss også å være integrert mot det systemet. Det er noe som Visma virkelig satser på fremover. Jaså. Er det noen som har tatt i bruk allerede, eller? Ja, vi har kunder på det. De var akkurat lansert. Vi har akkurat kjørt ut nyhetsbrev og fortelt at vi har payroll i tilsjon på plass. Vi har noen kunder som er i gang. Ja. Men det er egentlig en veldig tidlig fase, så. Men vi er i gang. Kundene er på. Men integrasjon da mot payroll, hva for? Hva som synkroniseres? Ikke sant. Skjer det bare automatisk, eller? Ja, nei, vi har valgt å, i og med at det er et lønnssystem, så har vi valgt å ikke kjøre automatisk synk. For du har det med at du kan hente ansatte da fra Visma.net payroll og over til Smart Dog, så du har to like register. Ok. Det vet vi av erfaring at de er mindre feilsynkinger. Ja, men de ansatte må ligge i payroll da? Det er payroll som er master for systemet, ja. Og andre mener igjen da, det er at når du har registrert arbeidstimer i Smart Dog og du godkjenner dem, så kan du da ta dem over til payroll da, både med lønns, i forhold til lønnskjøring og så i forhold til fraværsoppfølging, så du overfører både arbeidstimer og fraværstimer. Det høres jo herlig ut. Ja, det bare funker, liksom. Du slipper masse manuelt datainntasting og data. Ja da, manuelt tasting, det vet vi at det tar litt tid, og så nødvendig så kan det jo fort bli feil også når du driver å taste, det skal mye data over det. I et annet system, så det er bare vinn-vinn å bruke vår integrasjon, helt klart. Ja. Det høres ut som god fisk det her. Ja da, det er bare å løpe og kjøpe. Men du har jo også ansvar for timeregler. Ja, så ja da. Så kommer det noe nytt der også. Stemmer det, vi har kjørt ut to nye muligheter i det konseptet med timeregler, sånn at du kan egentlig automatisere timeføringen enda mer enn du kunne gjort før. Tidligere kunne du lage regler på overtid og sånne typiske tillegg som du skal ha, men nå har vi også fått på plass regler som du kan lage regler på vanlige lønnsarter. Sånn at det er et prosjekt som har en standard lønnsart, så kan vi godt legge den automatisk på når du har valgt det prosjektet, i stedet for at du skal gjøre det manuelt. Det er sånne små ting som gjør at det blir enklere for brukeren, og at data blir mer korrekt. Den andre tingen er at vi også har fått på plass mulighet for å lage regler for timekonto. Så at hvis du jobber inn ekstra en par dager en ettermiddag, så kan du legge dem på timekonto og spare dem til senere, i stedet for at de skal gå kanskje til overtid. Så det er to sånne smarte funksjoner som gjør at det blir enklere, og det er smarte kunder. Det høres jo med både integrasjoner og timeregler, det synes som alt skjer automatisk nesten. Ja da, vi er på tur den veien. Vi er ikke helt automatisk, men vi jobber for at det skal bli enklere og mer automatisert. Så mer kommer. Mer kommer. Har du noe du har lyst til å ta frem? Noe hint? Nei, vi jobber litt med godkjenningssiden i Smart Dog, som vi vet er en liten sånn trøblet for basen og prosjektadmin, og så blir tvungen inn og må inn og godkjenne ukas registreringer, og der ønsker vi jo et løft, sånn at de skal få mye enklere, med litt automatisering, og det er liksom, det kan jeg si så langt, vi er veldig tidlig i fase der. Blir det kun visuelt, eller er det funksjonalitet som også blir bedre? Det blir både funksjonalitet, men også visuelt ikke minst bedre, ja. Ja, vi gledes. Bra. Jeg sitter her med Victoria fra Team Yoda. Det er det teamet som har ansvar for HMS-modulen, og der finner vi blant annet SHA. Og Victoria, ja. Kommer det noen nye SHA-oppdateringer? Ja, de kommer snart. Vi arbeider med det. Ja, kommer det masse nytt. Kommer blant annet det her. Det her. Det er så mye nytt vi må over på denne siden. Vi får det her. Og så kommer det her. Og så tar vi den siste. Stort! Det blir nice! Men, Victoria, hva er egentlig en SHA?
Hallo, venn. Vi i Smarttalk, vi er jo en gjeng som leverer masse nye ideer. Men vi kan ikke gjøre det alene. Selv om vi er kloke høy, så trenger vi også innspill fra dere, ute i felten eller på kontor. Så vi har laget en helt egen side, der hvor det er mulig å komme med innspill på hva som burde forbedres, eller hva som burde lages helt nytt. Så her har du mulighet til å se hva som er oppe til vurdering, hva vi jobber med, og hva som er lansert. Og jeg vet at noe som vi allerede begynte å jobbe med, det er noe som heter leverandørsfaktura. Så hvis du har noen innspill om akkurat det, send inn noen tips. Og i den ånd så tenker jeg at vi skal prøve å gå og stjæle noen ord og litt tid fra Inge-Lise. Hun er ansvarlig for leverandørsfaktura. Ja, vi sitter her med Inge-Lise Isaksen som er product manager på Team Puls. Og dere har kommet med en veldig spennende nyhet, eller det er vel fortsatt under arbeid. Leverandørsfaktura. Hva er en leverandørsfaktura? Ja, vi er jo egentlig veldig sånn i startgropa på det prosjektet, men leverandørsfaktura er jo da... våres kunder får jo mange eksterne fakturer som gjerne skal belastes ulike prosjekt som de jobber på. Og for å få det hele kostnadsbildet så inn i Smarttalk på noe vis, så trenger de også oversikt over kostnadene på de eksterne varene de har kjøpt inn, eller de eksterne tjenestene de har kjøpt inn, og derfor skal vi prøve å få det inn i Smarttalk på en god måte, og en oversiktlig måte. Så det er det i stor grad leverandørsfaktura handler om. Er det her en funksjonalitet som er mye etterspørsel om, eller? Ja, på svensk side så er det veldig mye ettersport, og det er jo derfor vi har tatt tak nå og skal gjøre noen grep, og forhåpentligvis så klarer vi å løse en god del av den floka der på svensk side. Men vi har også mange andre norske kunder som også har ropt litt ut til oss da, om at det her kan gi stor verdi for oss, og for å kunne også legge til leverandørsfakturer inn i Smarttalk, så den kan få oversikt over altså det hele kostnadsbildet. Men også kunne, når du skal viderefakturere det her, for stort sett så skal jo kundene våre forhåndsbetale det her i sitt system, i sitt økonomi- og fakturasystem, og så skal de jo da viderefakturere det her til sine kunder igjen, kanskje litt på et senere tidspunkt. Så det er, ja, vi viser liksom kanskje bare halve sannheten i dag i Smarttalk på grunn av det. Hvem er målgruppa for en sånn her funksjonalitet? Er det store bedrifter, ja, mellomstore bedrifter, eller passer det for alle? Jeg vil tippe det er alle, fordi at alle kjøper tjenester fra hverandre, uavhengig av hvor stor eller liten du er. Og noen har jo selvfølgelig de større har jo gjerne mange leverandørsfakturer som skal belastes hit og dit, og de litt mindre har kanskje et mindre volum av det, men likevel like viktig å holde kontroll på prosjektene sine og få en god flyt, at man ikke har bommet på beregningen sin, og at man også kan ta det videre inn i regnskapssystemene på sikt. Og sånn helt avslutningsvis, hvordan, når dere skal utvikle det, hvordan jobber dere? Er det mye undersøkelser ute hos kunder og sånt? Det er det. Ja, vi har snakket med en god del svenske, og vi har snakket også med noen norske. Men det, man kan jo undersøke og forske seg ihjel helt i starten, men vi har på en måte prøvd å gjøre det veldig sånn enkelt nå da. Og så har vi prøvd å forske nok, så at vi kommer oss litt av gårde, og så verifiserer vi det vi har på en måte kommet frem til. Og så forsker vi litt til og går litt videre, og så verifiserer vi. Så vi håper jo på at med at vi går de skrittene nå og inkluderer kundene og de som trenger å ha noe å si på det her, da, også får lov til å få litt informasjon underveis. Da. Det er jo både spennende og veldig nyttig ut. Så jeg er sikker på det er mange som gleder seg. Ja, da må du bare gi beskjed til oss hvis de har noe og lyst til å komme med innsikt til oss om leverandørsfaktura, for vi er helt avhengige av å lage denne løsningen, som er både logisk og verdifullt for de kundene vi har, både på norsk side og svensk side. Da kjører vi innspill på mail her. Jeg tror at hvis denne
står sånn, så tror jeg det kommer til å funke. Får ta og flytte. Noe annet som er nytt og egentlig ganske topphemmelig, det er scanning av HMS-kort og Severin. Hvordan kommer det til å funke når det blir lansert? Det er ganske enkelt. Du trenger bare telefon, appen og kort. Tar du frem kortet ditt, legger du på bordet, åpner appen, og så peker du bare kameraet rett på kortet. Den scanner alt selv. Jeg trenger ikke å skrive noe som helst. Det eneste du trenger å gjøre er å snu kortet for å få alle felt. Det blir jo gøy enkelt å registrere HMS-kort i fremtiden. Det gjør det. Ja. Men jeg tror hvis vi skal ha bedre ytelse, så må vi gjøre det. Dette må komme først. Mardok, vi har fått flere nye ansatte i siste. Blant annet så har vi fått ho Ingrid på support. Så har vi fest. Hei. Så har vi fått ho Katarina fra Tverrdal. Hun jobber også på support. Og i tillegg så har det kommet to til, men dem legger vi bak lukka dør, så leser vi om dem i neste måneds nyhetsbrev. Helt avslutningsvis så har vi artikler om hvordan du blir miljøfyrtårnsertifisert og diverse ISO-sertifiseringer. Og i tillegg så kan du denne måneden lese en helt splitter ny HMS-artikkel. Denne gangen så er det om hørselsskader på arbeidsplassen. Det var vel det vi hadde. Det var det. Ja. Da ses jeg og du. Vi ses om en måned. Da skal vi ta for oss nyhetsbrevet for februar 2023.